the strongest of them all. Martin Ødegaard. Hei folkens, og velkommen til episode nummer 23, og du lurer kanskje på, Radulle, hvorfor smiler du fra øre til øre? Jo, fordi folkens, jeg har sett på deres kommentarer, og jeg har også forstått at vi har et budsjett på 150k. Han trenger ikke en stor introduksjon, men fordi jeg digger å lage videoer, og fordi jeg elsker å lage sånne cinematics fete greier, så får han det fremdeles. Det er ingen annen enn, jep, det er Ole Gunnar Solskjær. Denne karen skal bli med meg på tur resten av denne Mission Marte-sesongen din. Hvis ikke det ender opp med at han ikke er så god, liksom. Men utenfor Futuroften så var han veldig god. Om ikke dette har overbevist at du liker videoen allerede, så har jeg en ting til å meddele. Clean til, la oss si 3000. Vi er litt ambisjøse for den her. 3000, og så skal jeg komme ut med en helt ny pakkeåpning i morgen. Og tro meg, dere har aldri sett den type pakkeåpninger før på kanalen, og generelt sett norsk YouTube. Det er noe helt annerledes, så tro meg. You should hit the like button right now. Men nå skal jeg slutte bable. Jeg skal bare ta og la spillet snakke for seg selv. Vi skal ta og prøve Ole Gunnar Solskjær for første gang i vanlige kamper og ikke Futuroft. Jeg gleder meg stort. La oss bare satse på 12 poeng av 12 mulige. Nå som Ole Gunnar er inne i stallen, så tar vi rett og slett og flytter Traoré ut på kanten. Han har spilt veldig bra, misforstå meg rett. Men nå må han rett og slett vike plass for legenden selv. Og jeg håper virkelig at han kan innfri. Han får også en stronglink med Martin, og den er sentral. Altså, det er sjelden folk får stronglinks med Martin, hvis du ser borti fra sånn Torsby og sånt fra Herrenfeen, og ellers Real Madrid-spillere, hvis vi bruker det andre kortet. Men dette åpner opp så uendelig mange muligheter, og jeg ser veldig fram mot hva vi kan gjøre med det. Dette er status i divisjonsspillet. Vi har da spilt 4 kamper. Vi har totalt 3 seire og 1 tap. Vi har 6 igjen, og hvis vi da får 21 poeng, så får vi titlen i behold og opprykket til en veldig, veldig imponerende andre divisjon allerede i episode 24. Det forutsetter da at vi klarer å vinne alle kampene i dagens episode, men det bryr vi oss ikke om, det fikser vi. Dette er da det første laget vi møter opp mot. Vi har Gray, vi har Walcott, vi har veldig mange gode spillere, og så har vi en Schmeichel i mål da, men jeg tror ikke han skal bli så alt for farlig å komme forbi. Noe sier meg at det kommer til å snu seg rundt og bite meg i ræva. Men, på en valentinsdag som denne, legg merke til det. Det er valentinsdag, men det er ikke så mye å gjøre hvis du... Nei, da misforstår meg rett, jeg hadde ikke dritt annet å gjøre, så det går helt fint. Ok, her har vi Solskjær, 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 vi venter på Martin. Martin tar med seg ballen innover, vi gir den tilbake til Solskjær. Kanskje han kan gå innover i banen, det kan han så absolutt. Åh, vi prøver oss på en liten luring der, han er ikke helt med seg, det skal jeg ærlig innrømme. Åh, den er bøs, vågal og vakker, jeg elsker det. Solskjær, han finner luka, gir den videre til ut på kanten, til ut på kanten, det er en nice formulering det. Alalalalalala, Gray, ohohohoho, parering, det, hva heter keeperen min? Soet, Poet, et eller annet på 4 bokstaver, tror jeg. Ok, her har vi Martin Ødegaard, gå for tuten, finner Elia, ok, greit, kan vi få den her, øy, frispark, øy, bro, øy, bro, øy, bro. Referee, where's my free kick, man? Martin, skal du finne noen inn i feltet, det gjorde de i forrige episode, kan du gjøre det en gang til? Ohohohoho, nesten. Ok, Martin, Tjekkoslovakia på kanten her nå, skal vi prøve å få den nå, se på Tjekkoslovakia. Åh, det er så nærme. Åja, ok. Du bare lar deg tute sånn mils avstand mellom beina dine. Bra. Statsmessig. Altså, ja boy. Han dominerer. Second half, and we are about to score 4 goals. Åh, Martin finner Solskjær. Skal han få debutgålen sin? Han går gjennom. Bang! Der skal du treffe. Du er legende med god skudd. Men så er det Schmeichel da. Altså, skal han plutselig ta comeback og bare si hei, Randulu, du suger jeg best. Ok, her har vi Martin Ødegaard. Martin Ødegaard prøver å finne en inn i feltet. Den er veldig ambisjøs, men kan vi få ballen igjen? Ja, det kan vi. Bang, Elia! Bang! Og så ny redning. Og så bang! Og så ny blokkering. Ødis, McFlødis. Kan du legge den her midt inn i feltet? Det hadde vært digg å se en scoring nå. Så er det Schmeichel igjen. Kan vi få til en digg scoring? Bang! Og så tar vi brassbark med Moreno. Eller et eller annet. Eller gjør noe da! Oi, er det offside? Er det offside? Please, please. Nei, det er ikke offside heller. Wow, det er det første skuddet hans. Jeg vet faktisk ikke hva jeg skal si nå. Det er det første skuddet hans. Forsvarslinjen er faktisk helt på jordet. Jeg vet ikke hvor de er. De er definitivt til stede på valentinsdagen. De prioriterer fotballen og elsker overfor den. Jeg vet ikke hvor jeg skal med det her. Ok, Solskjær, Solskjær. Se på Solskjær, ja. Nei! Jeg får det der. Ok, det er frispark. Her kommer Elia. Legger den inn til Martin. Martin kipper den over. Åh, det er snakk om marginer, people. Snakk om marginer. Nei. Takling, my man! Her har vi bare... Åh, herregud, et bimbo-trinne fra Azerbaijan kan gjøre bedre enn det der. Martin, Martin, den er ikke dum! Der har vi med Solskjær!
Får ikke fint. Nei, ok. Ok, vi venter på, vi venter på, vi venter på. Der kommer Seachurch. Bang! Schmeichel, og jeg beit meg selv i ræva, vet du. Jeg beit meg selv. Schmeichel ser som du smaker leder. Vi skal forbi han. Det er ikke dumt spill. Kom igjen, Traoré, Traoré, vær en helt, vær en helt. Hva er det for en avslutning? Sånn helt ærkappen over, og vi taper. Yes, det er helt fortjent det. Jeg merker jeg gleder meg voldsomt til å sette seg, for det både Traoré underpresserte, Solskjær underpresserte, keeperen min underpresserte, alle underpresserte utenom Schmeichel, som jeg bare, han er dårlig! Ja, ok. De statsa gikk jo ikke i min favor. Nei, jeg skal ikke klage. Jeg skylder på dårlig fitness. Det er det eneste jeg skylder på, faktisk. Jeg har glemt helt bort Martial også, ja. Bye bye! Hey, har du hørt om den norske YouTuberen Nulle som skal slå det laget her? Det har faktisk jeg også, for det der er ikke bra nok. Jeg skal bitre ned til bakken og videre. Hører du det, kompis? Dagens uoffisielle sponsor er Leppomade nok en gang. Therese Johaug, jeg elsker deg! Ja, Therese er match made in heaven. Jeg elsker Leppomade like mye. Ja, greit. Det her er ikke dumt spill, vet du. Og så finner vi huet igjen inne i feltet. Den er ikke dum! Den er ikke dum! Assist fra Martin og megegodt spill. Åh, Cuadrado, den minste mannen på banen, nikker den inn. Altså, Martin står der, venter på muligheten, tar og løfter den rolig innover, og der har vi en scoring på huet, vet du. Det er lenge siden, det er veldig forfriskende å score slike scoringer, rett og slett. Skal vi se her. Avveier muligheter, ser etter åpning. Åh, se på Martin, han prøver seg på en liten lur variant. Ok, Martin, vi går for longpoppen. Den er veldig ambisiøs, for å si det på mellomater. Her har vi Martin. Martin tar den ballen med seg innover banen, mega bra. Vi gir den videre til Seachurch. Han går igjennom, banger til. Åh, vi har crossbarn og utstatsa. De er jevne, men altså vi har entallet, han har nulltallet. Det gir ikke si noe mer enn det. La oss bare kruse ned her nå. Please, gutta, ikke kødde det. Ok, Martin, den der er ikke dum. God første touch, legger den ut til Traoré. Innover igjen til Martin. Martin tar den med seg. Og boom, der går vi for skuddet. Hvorfor går vi? Jeg prøvde langskudd, jeg vet ikke. Det var så gyllen trickshot-mulighet, det var så gyllen nå. Martin tar slenge den her på skallebanken til en av de. Rakker den inn i feltet da. Bang! Kom igjen, vi header den ut til Martin. Nei, det der er jo offside, vet du. Jeg tror han dulle, jeg er dritsmart. Martin tar og venter på muligheten. Venter til muligheten byr seg. Mega bra spill. Skal vi se om han kan gå for finesse-skuddet? Åh, så er keeperen der, Oblak. Gå vekk. Martin Dinho. Se på Martin Dinho. Skal han drible hele laget? Ja, det skal han, så absolutt. Ja, det skal han. Den hadde vært så forbanna digg. Altså, bare se på det der. Det er utter destruction. Bare, å, tenk hvis den der hadde gått inn. Å, det hadde vært pornografisk. Martin. Veldig bra. Veldig bra. Nå går vi i hvert fall igjennom. Nei! Yes. Den der hadde vært mildt sagt. Åh, vi er foten hans, da er ikke vi like fett. Martin. Vente på spilleren. Se på Martin. I dag har han vært ekstremt god. Sånn just low-key. Martin! Åh, det der hadde vært helt vildt. Altså, se på Martin din da. Se på den avslutningen der. Åh, det der hadde vært så bæ, altså. Herregud. Og så kommer han bare bokseren og går etterpå. Der er kappen over, vet du. Og vi vinner den. Deilig. Vi har vært så nære 3 Twitch-skåringer. Det er litt deprimerende. Men så igjen så er det mye å bygge videre på. Solskjær har enda ikke skårt. Så hvis du ikke skår i neste kamp, altså, da er det en alvorsprat. Williams var banens beste. Altså, my man. Han var helt kringende god i dag, altså. 12 poeng, not bad, men jeg må fremdeles bygge videre på det. La oss ta enda en seier nå, og få 15 poeng. Hey, folkens, har du hatt en marit før? Ja, jeg også, ass. Å, herregud. Det er liksom... Alle kan du få fikse. Sånn, da var det fiksa, og... Altså, Solskjær, alvorsprat. Nå skal du score hat-trick, hvis ikke så er det rett ut. Laget vi møter opp mot i siste kamp er følgende. Please, var noe dritt. Oi. Hvem er det han kjører høyrebekk? Han har jeg faktisk aldri i mitt hele liv sett. Resten av laget er bra, da. Black boys, let's go. In the words of Lotepus, hva i helvete? Altså, det der var rett fra kickoff. Jeg tuller ikke. Det verste var at jeg hadde sånn dårlig følelse akkurat der. Andrea jobber 1 minutt opp der! Jeg vet faktisk ikke om jeg skal le eller grine. Altså, hva er det som foregår? Jeg skjønner ikke hva som skjer. Elia. Vrir den pent over der, ja. Kom igjen, skal vi få den her, ja. Boom! Martin Ødegaard, det er sånn det skal gjøres. Fra sin læremester, eller ikke læremester. Fra sin landsmann i Ole Gunnar Solskjær, så får han rett og slett en nylig scoring på volleyen. Og det er 2-1, altså. Det er game on. Ja, tror jeg. Dere tror jeg. Og dette skal bli comeback. Statsa. Helt sykt jevne. Men altså, jeg har hatt et skudd i. Jeg har jo tross alt et mål. Boom! Åh, nei!
nei, Solskjær, nå er det assist meister. Den så jeg ikke komme. Valentine's Day, dette var til deg i går. Ja, litt Valentine-stemning er lov å ha. Nå er jeg for så vidt ser den feiringen. Det er sikkert derfor, altså, se borti fra tuten. Altså, det er sikkert derfor de tar sånn hjertefeiring, fordi det er Valentine's. Det man presiserer at vi som spiller FIFA er fortapte kjeler som ikke har kjæreste. Martin, ta med seg Ole Gunnar. Ole Gunnar tar ballen med seg videre. Vet ikke helt hva jeg gjør her, de tar med oss. Der ja, Ole Gunnar går for skyskuddet. Ole Gunnar, midt i svarte. Åh, det der er stillestående også, vet du. Åh, Ole Gunnar, du er such a beautiful man. Det tok han 3 episoder, men når han først gjør det, så gjør han det på spektakulært vis. Hvordan er det da mulig? Sånn skal det gjøres. Comeback, det svarer ballen. Der er kappen over, og vi har snudd det. To kjappe skudd, bare bang, bang, i løpet av liksom 5 min. Ja, det satt meg litt ut, men jeg sa det, og jeg står for det. Når jeg melder comeback, så melder jeg comeback. Jeg tror ikke jeg har meldt comeback en gang uten å faktisk ha fått dette. Så det er ganske imponerende. Det tar jeg med meg videre. Og takk til Ole Gunnar Solskjær, som åpner målkontoen på spektakulært vis, så tar vi med oss den seieren her hjem. Rettmessig så tar han også banens beste. Altså 9,5. Han hadde 2 assist og 1 scoring. Altså, vær så god, Ole Gunnar. Det er helt fortjent. Statsmessig, jeg tok over. Jeg fortjente det. Og bang! Der har vi 15 poeng. Det vil si at vi kun trenger 3 poeng til, altså 1 seier, så har vi sikret opprykket. Og hvis vi får nok en 3 poenger på totalt 3 kamper i neste episode, så får vi titlen. Åh, det er så deilig. Vi begynner å nærme oss virkelig første div nå. Jeg kribler i buksa, for det her er helt eksotisk. Så dette var det, folkens. Det var dagens episode. 23 er episodens tall, og det er altså mitt favorittall. Falt naturlig under denne episoden, da det var mye moro. Vi har prøvd på veldig mange trickshots med Martin. Fikk det ikke helt til. Forhåpentligvis skal vi få til det i neste episode. Håper det henger med til da. Ellers har vi signert Solskjær. Vi har sanket en poeng. Det er bare velstand i Mission Martin Heimen om dagen. Så jeg håper dere liker serien. Håper dere er med i fremtidige. Og ellers så jeg Vartan Dulle. Lik for en svær og kul packåpning i morgen. Veldig morsom en sånn. Og ellers så har du vært en sann legende. Du har vært en sann legende. Du har vært en sann legende. Og du har vært en sann legende. Vi snakker en helt annen gang. Adios.